Nei, jeg var en smågutt og levde på gard. Så hadde faren min mange griser. Og når vi trengte kjøtt, så slakte vi en gris. Og sommetid, tidlig om morgenen, når vi satt der og åt frakast, så faren min, jeg tror vi trenger noe mer kjøtt, så i dag tror vi tar en gris. Så da gikk de ut i, utom grishuset og børsa og skjøt en gris. Og når vi gjorde det da, så tok grisen og hadde vi en baril som var noe kokende vann inn i. Så vi kjøvde grisen inn i en baril og dro den opp og ned. Og vi tok dem ut på en liten bank. Så da tok smågutten en kniver, og så skrapet vi ta alt håret på grisen. Når vi hadde rullet, så tok grisen ut og hengte opp et tre. Og da skjærer de opp, så vi kunne ta ut tarma og alle som vi ikke ville ha. Så da lat vi grisen henge der hele natten, så kjøttet var kaldt. Og når vi gjorde det, så lag hund våres, Kjepp. Han lag under den grisen hele natten, så nå hunder og en kunne komme og ta noe av det. Hund. Og om morgenen vi stod opp, så lag den der hele natten. Og om morgenen så var kjøttet kaldt. Da kunne de skjære opp i betar og lage flesk og mange lager. Små betar på grisen. Og når vi gjorde det, så hadde vi en baril utom huset. Så der var kjøttet var. Når det var kaldt, så var det frøsig hardt. Så vi trengte kjøtt, så vi gikk ut i en varum og tok kappen og, opp og tok en beta med griskjøtt, flesk. Og da hadde vi flesk for ganske lenge i. Så dette var vi gjorde når vi trengte kjøtt. Så vi åt ganske mye flesk og potet. Men vi hadde flesk og potetklubb og det. Og det var vi gjorde når vi trengte kjøtt på garden om vinteren. Tusen takk.